Dette var kjekt. I dag markerer vi en milepæl I prosjektet. Vi starter fabrikasjonen her på Stord av rørgater og trappetårn og tilkomstplattformer som skal opp til Øygarden I løpet av høsten, hvor vi bygger landanlegget vårt. Northern Lights verdens første anlegg som tar imot CO2 fra industrielle utslippskilder for permanent lagring I geologiske formasjoner dypt under havbunnen. Alle sier at det grønne skiftet framtiden. For oss så det ikke det. For oss så det som skjer nå.